hjertelig velkommen til en vlog. I dag så drar jeg til Spania med Anne, kjæresten min og familien min. Og jeg skal filme hver eneste dag og legge det ut uka etter. Nå er klokka 10:45, og vi skal dra klokka 12 til flyplassen. Så jeg gleder meg. Vi skal til Spania. Det er alt jeg kan skje. Så er jeg ferdig pakka. Bare lade PC-en. Den skal ikke ligge der. Det er håndgassen. Er du gir, ja? Hva da? Men ja, på kjøyden du kan skje. Ja, hva til du sa? Hørte ikke hva du sa. Er du gir, ja? Ja. Da er jeg pakket klar. Jeg bytta ut håndbagasjen med Adidas-sekken min, fordi jeg følte det ble bedre. Nå kjører vi. Nå kjører vi. Det gjør den ikke. Ja, han sitter sånn over spillet. Han sitter og spenner. Slutt! Slutt! Det går da å spenne. Er du klar? Er du klar? Klar til hva da? Nå! Du lager video og filmer. Ja, lenge. Try to square, not be in there. But stay. Back the river, let me look in your eyes. Oh, back the river, so wide. Stop for a minute and see where you are. Oh, back the river, hold back. Oh, back the river, let me look in your eyes. Oh, back the river, so wide. Stop for a minute and see where you are. Oh, back the river, hold back. Kan du svare, hvordan er det å bli ankommet? Ja, veldig. Ja, du ja. Hva synes du? Oppdatere oss, hva skal vi nå? Hva skal vi nå? Vi skal baksnakke noen som kastet søtten. Nei, kutt ut da, det var ikke det jeg sa. Ja, hva skal vi? Skal hente leiling. Go car. Yes. Oi! Vamos a la playa, así mamuchinaya. Sånn er det da, mitt poeng her. Ja, for det har vi. Lukas sin tur! Du kan ikke sette der, Lukas! Er det film? Ja! Lukas, du kan ikke sette der! Søren! Jeg er dårlig. Neida. Skal du sitte der og ta et glass vin, eller? Sånn, det går. Hva passer? Hvis de skal holde på med biljardet, så? Vi er så klart. Åh! Vi var med på vloggen. Hva har vi gjort nå? Nå er klokka snart 12, rundt 12. Det gikk jo.
Hæ? Jeg tror kanskje det. Ja, nå har vi vært ute og spist kinamat og koset oss. Og nå skal vi hjem til leiligheten. Vi har leid en leilighet og kjøpt hotell. Det skal bli så varmt i bilen. Ja, det er veldig gult lys. Ja, men jeg tror vi kommer noe videre her. Jeg tror vi bare kommer ned til parkeringsplass. Ja. Blind vei. Til alle dere som lurer på om han sier hva han er single. Nei, han har litt sånn delt forhold med kjæresten min. Så. Nei! Nei! Si det da. Nå er vi nødt til å komme på rommet. Og nå skal vi... Nå skal vi legge oss. Snakkes vi i morgen. Jeg visste du kom til å gjøre det. Snakkes i morgen.